Hallo, så velkommen til episode 81 av Musikkbransjetips med Thomas. Jeg heter Thomas, og i dag skal jeg fortelle deg hva du kan forvente på turné i Nederland. Jeg har selv vært på en turné i Nederland, en gang på en lengre turné med et band som heter Maroon, tilbake i 2002. Jeg har også vært på turné med et jazzband, en litt kortere turné, miniturné egentlig. Og så har jeg gjort en del spillejobber på egen hånd, solo, fra tid til annen. Og det er et land som er lett å turnere i, hvor det er faktisk muligheter å tjene litt penger. Og hvorfor det er så lett og praktisk og fint å turnere her i Nederland, det skal jeg fortelle deg nå. Tips nummer 1. Pass på at du lager deg en fornuftig kjørerute når du reiser ut når du skal reise på turné i Nederland. For selv om det er et lite land, og på kartet ser det enda mindre ut, det ser, veiene er flotte. Jeg vil påstå de er bedre, veiene er bedre i Nederland enn i Tyskland, og offentlig transport funker ganske bra, veldig bra vil jeg si, men pass på at du lager deg en fornuftig reiserute, et fornuftig turnéplan når du skal reise rundt med bil eller offentlig transport, fordi at det kan fort bli mye mer kjøring enn du i utgangspunktet tror, for avstanden er gjerne større mellom storbyene enn det ser ut til på kartet. Og det er mye trafikkork også i Nederland, selv om, spesielt utenfor storbyene og i storbyene. Kjøring rundt i Amsterdam og andre nederlandske byer, det er ikke bare, det er smale gater, mye enveiskjørte gater. Så lag deg en fornuftig reiseplan før du gjør noen ting annet. Tipsen er den to. Det er mange pubber i Nederland som synes det er ålreit med livemusikk, men som i England så har jo ikke pubber vanligvis eget PA-anlegg, så derfor må du forsikre deg om at stedet har et eget PA-anlegg før du reiser på turné uten å ta med deg PA-anlegg. Så sjekk det før du booker jobben, og reiser du med PA-anlegg så må du ta bilen. Reiser du uten, så kan du trygt reise med offentlig transport. Utstyret som står på disse stedene er som regel av grei kvalitet, sånn som her i Norge. I Nederland har de færre støtteordninger for arrangører, for musikere og sånn. Så ikke forvent top-notch utstyr sånn som her hjemme. Men du skal kunne greie deg fint med det som står der. Hvis det ikke, så er det som regel noen som kjenner noen som leier ut noe utstyr. Nummer 3. Nederlandere flest, de er glade i nordmenn og norsk kultur, sant? De vet godt hvem AHA er, Kurt Nielsen, Maria Mena og Sigrid, og de er som regel godt oppdatert på alt som er norsk. Så reiser du på turné i Nederland, så kan du regne med noen gratis, holdt jeg på å si, publikummere som kommer og ser konserten din. Bare fordi du kommer fra Norge. Du kan forvente norske flagg, du kan forvente at de kommer og heier på deg og tar med seg alle vennene sine, bare fordi at du er fra Norge. De trenger ikke nødvendigvis vite noe om musikken din engang. Derfor vil du også møte veldig mye velvilje, bare fordi du er fra Norge, når du skal booke gigs. De forventer at du kan dine saker, de forventer at du er hyggelig og omgjengelig, og greie folk, sånn som nederlandere flest er. Så derfor vil du få veldig mye sånn gratis velvilje med på kjøpet, holdt på å si, når du booker en spilljobb. Altså, det faller lettere for oss nordmenn å booke spilljobber i Nederland enn andre nasjonaliteter. Nummer 4. Ikke forvent bra betaling, sånn som her hjemme. Du kan forvente betaling, ja, fordi at de vil ikke la deg kjøre fra stedet tomhendt. Så de vil uansett hjelpe deg med bensinpenger. De fleste strekker seg langt for å hjelpe deg med overnatting, gratis overnatting hvis de kan. Men ikke forvente noen sånn fete honorar sånn som her hjemme. Fordi i Nederland, spesielt i storbyene, er det fryktelig mange talentfulle musikere. Både fra Nederland og fra andre land som bor der, og som du må konkurrere med.
Som jeg nevnte i forrige punkt, så er det lettere for oss nordmenn å få spillejobber i Nederland enn andre nasjonaliteter. Men det betyr ikke nødvendigvis det at de kommer til å kaste penger etter deg. Nummer 5. Nederlendere er ikke inn på slitne, men de må forvente også å bli tilbudt både hasj, marihuana og forskjellige narkotiske stoffer når du spiller på litt sånn forsoffende steder. Ikke nødvendigvis bare forsoffende steder, men overalt egentlig. Folk har et veldig sånn liberalt forhold til narkotika og alkohol, sant? Så ikke bli sjokkert om du blir tilbudt på det ene eller andre på daglig basis. Er du litt sånn fint følende av deg, så er kanskje ikke Nederland det første landet du bør reise til på turné. Det leder meg til punkt nummer 6. Nederlendere flest er gavmilde og gjestfrie. Ja, de kan virke litt sånn gnitende, for de bruker ikke så mye penger på seg selv. Men de er åpne for å spandere på folk de kjenner, på venner og på nye bekjentskaper. Og de er åpne for å åpne hjemmet sitt for deg hvis du trenger overnatting. Og du har vært for sent med å boke overnatting for eksempel på hotell eller sånn. Gjestfriheten er større i Nederland, vil jeg si, enn i Norge. Den er mer åpenbar, den er mer lettere tilgjengelig, for å si det sånn da. Nummer 7. Som jeg var inne på tidligere, Nederland har jo en pub på hvert gatehjørne, men det betyr ikke nødvendigvis at de har levende musikk der. Og har de ikke levende musikk der, så har de nok ikke PA-anlegg der. Noen pubber som ikke har for vane å ha levende musikk til vanlig, de er åpne for å arrangere en konsert med deg når du kommer fra Norge, så lenge du har med deg ditt eget PA-anlegg. Så det kan lønne seg å kontakte pubber som ikke er vant til å ha levende musikk, for det, at, det kan være de strekker seg litt ekstra for å ta ordentlig vare på deg som er gjest der på en måte. Kanskje de vil strekke seg litt lenger for å invitere folk til å komme på konserten din. Ellers så er det veldig sånn sterk teknokultur i Nederland. Det er mange diskoteker og utesteder, nattklubber, som ikke har levende musikk, men de har kun DJs. Akkurat så her i Norge, men Nederland er et større land, det er 17 millioner mennesker. Det er mange flere steder hvor det er levende rockmusikk, rock og pop, enn her hjemme i Norge. Den rockekulturen, den er i aller høyeste grad fremdeles levende i Nederland. Så spiller du i et rockband eller popband, så er det et veldig bra miljø i Nederland. Det er veldig bra levekår, altså mange steder å spille på i Nederland. I storbyene så er det mye sånn konkurransementalitet blant de eksisterende rockebandene. Så ikke forvent nødvendigvis noe hjelpende hånd fra noe annet rockeband som dere blir kjent med på veien, eller som du kjenner litt fra før av. Ikke forvent noe sånn særlig velvilje fra de. De vil ikke ha noe konkurranse utenfra. Men det trenger ikke du nødvendigvis heller. Du bare kontakter spillestedene via, og arrangørene via internett. Du trenger ikke gå via noen bekjentskaper. Etter min erfaring så er det bare å sløse med tid. 9 av 10 tilfeller så vil det bare koke ut i kål. Det kan være noen sier, ja, jeg kjenner noen som bukker her og der, og jeg kan legge inn et godt ord for dere på det stamstedet vårt som vi pleier å spille på. Som regel er det bare bortkastet tid. Jeg vil ikke stolt for mye på at det skal ordne seg. Nummer 8. Nederland er et veldig populært ferieland for andre europæere og fra andre land. Så om sommeren så er de fleste hoteller fulle. Så derfor må du booke i god tid i forveien overnatting hvis du skal reise på turné dit om sommeren. Jeg vil anbefale å reise dit om sommeren, for da er det mer behagelig å være der. Det kan være kaldt og guffent og regnfullt om vinteren, og om sommeren da er det mange flere å spille for. For da har de utendørsfestivaler, det er masse turister, og det er mer yrende liv i gatene enn det er om vinteren. Nummer 9.
Utenfor de store byene så koster mat og drikke sånn cirka halvparten av det det koster her hjemme. Overnatting er dyrt, men det er mange forskjellige valgmuligheter i Nederland enn det er her hjemme i Norge. Det er forskjellige, det er campingplasser og det er forskjellige hospits, holdt jeg på å si, herberger og sånn, som er billige. Men reiser du med utstyr, så vil jeg anbefale hotell. For det er fort gjort å bli fastholdet utstyr hvis du skal bo på et sted med veldig lav sikkerhet, og du ikke har ditt eget sted og sove eget rom. Så det vil jeg anbefale. Nummer 10. Selv om veiene er bedre i Nederland enn veldig mange andre land, det er veldig oversiktlig fordi landet er flatt, så er det noe med det at det kan fort bli uoversiktlig for oss som kommer fra et eller annet land og ikke forstår språket. Navnet er jo fremmede for oss, de fleste. Sant? Språket er ikke, det ligner litt på tysk, men det er ikke helt det samme. Så jeg vil anbefale å ta med en GPS, fordi at ofte finnes det ikke gjerde eller autovern langs kanalene. Så en feil sving, så ender du ut på et jorde eller en kanal, eller et sted du ikke skal. Så du kanskje du kjører deg fast i en enveiskjørt gate. Så jeg vil anbefale i høyeste grad GPS hvis du kan. Det å reise rundt med et sånn gammeldags kart, det har jeg gjort før, det vil jeg ikke gjøre igjen. Det var mine tips til hva du kan forvente og hvordan du best reiser på turné i Nederland. Jeg håper det var nyttig. Gi meg en tommel opp hvis det var nyttig. Del denne videoen med en som du mener bør se den. Og så trykk på abonner da, hvis du vil at jeg skal legge ut flere sånne videoer. Jeg kommer til å legge ut videoer hver dag så snart jeg har 100 abonnenter. Så jeg håper dere vil hjelpe meg med det. Hvordan du kan hjelpe meg med det? Ja, det er også å kommentere, like videoen, dele den med andre, både internt her på YouTube og på Facebook og andre steder. Så takk for at du så på.